selveste Eivind Hellstrøm. Hellstrøm? Ja, nå det Arne Skeie som kommer da. Ja. Ja. Skeie som her. Det var Skeie som tok en liten tur. Ja, men hvor Hellstrøm? Ja, nå kan det tenkes da at Eivind Hellstrøm faktisk bruker parrykk, og at noen ikke har lagt parrykken tilbake der den skal ligge. Jeg sang bare Hell Elton John. Jeg så et tåre på et kin. Og da jeg kom til refrenget, skulle korpset komme inn. Traktor med henger over åker og enger. For den må kjøre er jo at det går fort, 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 fort. Det bare er motorloft. Han er øverst på plan.